Ja, god ettermiddag og god påske. Teksten som er satt opp i dag, den er hentet fra Johannes 13, fra vers 1 til og med vers 17. Og vi leser i Jesu navn. Det var like før påskehøytiden, og Jesus visste at hans time var kommet, da han skulle gå bort fra denne verden og til sin far. Han hadde elsket sine egne som var i verden, og han elsket dem helt til det siste. De holdt måltid. Djevelen hadde i alt gitt Judas, sønn av Simon Iskariot, den tanken i hjertet at han skulle forråde ham. Jesus visste at far hadde gitt alt i hans hånd, og at han var utgått fra Gud og gikk til Gud. Da reiser han seg i måltidet, legger av seg kappen, tar et linklede og binder det om seg. Så heller han vann i et fat og begynner å vaske disiplenes føtter og tørke dem med linklede som han hadde rundt livet. Han kommer til Simon Peter. Peter sier til han, «Herre, vasker du mine føtter?» Jesus svarte, «Det jeg gjør, forstår du ikke nå, men du skal forstå det siden. Aldri i evighet skal du vaske føttene mine, sier Peter. Hvis ikke jeg vasker deg, har du ingen del i meg, svarte Jesus. Da sier Peter, Herre, ikke bare føttene, men hendene og hodet også. Jesus sier til ham, Den som er badet er ren, og trenger bare å vaske føttene. Dere er rene, men ikke alle, for han visste hvem som skulle forråde ham. Derfor sa han, dere er ikke alle rene. Da han hadde vasket føttene deres og tatt på seg kappen, tok han plass ved bordet igjen. Så sa han til dem, forstår dere hva jeg har gjort for dere? Dere kaller meg mester og herre, og det gjør dere med rette, for jeg er det. Når jeg som er Herren og Mesteren har vasket deres føtter, da skylder også dere å vaske hverandres føtter. Jeg har gitt dere et forbilde. Slik jeg har gjort mot dere, skal også dere gjøre. Sannelig sier jeg dere, tjeneren er ikke større enn Herren sin, og utsendingen er ikke større enn han som har sendt ham. Nå vet dere dette, og salige er dere så sant dere også gjør det. Slik lyder dagens tekst. Det fortelles om en bestefar som lå til sengs, trett og syk, og han visste at neste gang han kom til å forlate denne stuen, så var det den dagen han ble båret ut. Og huset hans, det lå like ved havet, men litt i le, sånn at han kunne ikke se havet. Det tyngste, sa han en dag, det er at jeg ikke får se havet lenger. Noen timer senere sto det lille barnebarnet ved senga hans. Forsiktig bar han en liten kopp. Den hadde han vært nede ved stranden og fylt opp. Bestefar, sa han, her kom jeg med havet til deg. I møte med lidelseshistorien så har jeg følt det slik når jeg skulle forberede denne teksten. Jeg blir så hjelpeløs i formidlingen av dette. Det er som å komme og hente en liten kopp, som en kopp vann ut av havet. Og salmedikteren Brorson, han har så rett når han sier, «Så sank du i vår jammer ned, så dypt som ingen vet.» Vi kjenner alle til den fortellingen om Jesus, som fortalte
om sønnen som brøt opp hjemmefra, med arven i sekken og som endte opp hos svinene, men som på et tidspunkt sto opp og gikk hjem til alt det han hadde fraskrevet seg arveretten til. Og da han enda var langt, langt borte, så ser far han og løper. Og alle som ser denne faren ville kalt han en raring og en skrulling. For å løpe, det gjør en mann ikke. I alle fall ikke en eldre mann. Og så faller han sin sønn om halsen. Og slik gjør man heller ikke. Men slik gjør Gud. Og den historien, det er en historie om Gud og om mennesket. Men det var en sønn til. Det var han som var så linjal rettferdig at du kunne skjære deg til blods på han. Han skar inn i sin fars sinn og sa, «Hvorfor steller du til en sånn fin fest for denne din herre sønn?» Denne fortellingen har vi hørt mange, mange ganger før. Men har du fått øye på den tredje sønnen i fortellingen? Det står ikke et ord om han, men han er der allikevel. For den tredje sønnen er han som vi har hele fortellingen fra. Den tredje sønnen, farens eldste, det er han som nå bøyer seg ned som en slave for å vaske sine søskens føtter. Det er han som noen timer senere roper, min Gud, hvorfor? Denne sønnen, han vet mer om deg enn du selv gjør. Og han gir ikke opp å lete før han finner det som er Guds. Og han forlater ikke din virkelighet. For slik er Gud. Han leter til tross for at vi har stelt oss akkurat sånn som vi har stelt oss. Og så blir denne setningen til syvende og sist forandret og kommer i et helt annet lys. Ordene, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Den blir på en måte fylt av et lys. For denne sønnen, han finner meg igjen og igjen og igjen og igjen og igjen. Og til slutt så må jeg bare si, min Gud, hvorfor har du ikke forlatt meg? Og undres. Vi er inne i lidelseshistoriens dramatiske dager. Og i denne historien her så finner vi to vaskefat. Man stiller en anklaget overfor Pilatus, og Pilatus sier, jeg vasker mine hender. Med andre ord, hold meg utenfor. Jeg fraskriver meg ansvar for dette. Og dette er til og med blitt en del av språket vårt. Å toe sine hender og vaske sine hender og ikke vil ha noe med noe annet å gjøre. Men det at det er blitt et begrep, det skyldes det andre fat. Det man måtte bøye seg ned til. Det fatet har vi allerede møtt i dagens tekst. På Jesu tid så var det vanlig å vaske føttene etter en vandring på støvete veier, før du skulle ligge til bords og spise. Og verten han skulle sørge for at gjestene de fikk føttene vasket. Og i den kulturen som var der, så handlet det om rang. Der kunne en kvinne for eksempel vaske føttene på sin mann. Barna kunne vaske føttene på sine foreldre. En disippel skulle vaske føttene til sin læremester, men aller helst så var det en slave som skulle brukes til dette. Og ikke bare en vanlig slave, men en hedensk slave, altså en ikke-jødisk slave.
Det var det vi kalte slavarbeid. For å vaske en annens føtter, det var noe nedverdigende. Og her brøt man ikke med rangstigen. Og så skjer dette totalt uventede. Jesus, han klær av seg. Han klær seg som en slave, og så går han inn i en tjeners skikkelse. En slaves underkastende arbeid. Og plutselig på en gang så er dette både symbol og virkelighet. Jesaja 53, en tjeners skikkelse. La meg vaske føttene dere, sier han. Helt motsatt av Pilatus som sier, hold meg utenfor, jeg vil ikke ha noe med dette å gjøre. Så sier Jesus, jeg vil gå inn i alt som har med dere å gjøre. Jeg vil vaske føttene deres. Skjærtorsdag. Ordet skjær i skjærtorsdag, det kommer av det norrøne skir, som betyr, handler om renselse, det handler om renhet. Og en etter en får nå disiplene sine føtter renset, vasket. Johannes, Andreas, Matteus, Judas og Peter, han protesterer. Men Jesus, han tar ikke protesten til følge. Peters stolthet, det holdt på å bli en hindring for at Jesu kjærlighet kunne strømme fritt. Dere kaller meg Herre og Mester, sier Jesus, og det gjør dere med rette, for jeg er det. Når jeg som er Herren og Mesteren har vasket deres føtter, da skylder også dere å vaske hverandres føtter. Jeg har gitt dere et forbilde. Slik jeg har gjort mot dere, skal også dere gjøre, sier han. Og så stiller Jesus spørsmålet. Forstår dere? Forstår dere? Forstår dere hva jeg har gjort for dere? Hverandres føtter. Det innebærer at jeg må la mine føtter bli vasket av noen andre. Ikke bare snu meg rundt og se om det er andres føtter som jeg kan vaske. For det å stå på mottagersiden, det er ikke så lett som å stå på giversiden. Å være en mottaker er ofte veldig ydmykende. Å være en giver, det gir mer status, det gir mer selvfølelse, ikke sant? Og så har jeg lurt på, i disse to vaskefatene, hvor ble det av? Hvor ble det av det fatet som Jesus brukte? Hvor ble det av det fatet som Pilatus brukte? Kanskje de da en dag i dag finner de begravd under noen ruiner, under utgraving i Jerusalem. Men uansett så har disse fatene fulgt oss videre i historien. For det meste av verdens vaskevann, det meste av verdens vaskevann går med til å vaske oss selv reine, og ikke de andre. Vi har blitt mye flinkere til å vaske våre egne føtter, våre egne hender, enn å vaske andres. Og ofte er det slik at vi bare ser Pilatus sitt vaskefat. De som vasker seg selv uten tanke på andre. Og kirkens historie er full av eksempler på det, og med sørgelige konsekvenser. Men det er noen som går i Jesu fotspor for å tjene slik Jesus tjente. Og gjennom hele kirkens tid fra den kvelden har føtter blitt vasket også i dag. Jon Terje begynte med Lukas-versjonen av denne teksten. Dere. Jeg stanset opp for akkurat det lille ordet dere. For i Lukas-versjonen så står det «Jeg har lengtet inderlig etter å spise dette påskemåltidet med dere, før jeg skal lide».
Jesus, han visste hvem disiplene var. Han visste det på en måte som de selv ikke gjorde. Han kjente dybder i dem som de ikke visste, ante var der i seg selv. Og Jesus, han vet hvem du er. Han vet hvem jeg er. På en måte som ikke vi kjenner oss selv. Jeg har lengtet inderlig etter å spise dette med dere. Tenk det. Gud av evighet med oss. Slik kom han en gang, og slik kommer han, gang på gang på gang. Med Guds ømhet, med Guds betingelsesløse velvilje til oss mennesker. Til oss, hvis sinn er splittet, vi er selvkloke, vi er gode, vi er mindre gode. Med dere, med oss er det han vil være med. Og så gir Jesus av seg selv. Han gir ikke bare meninger, slik mange andre religiøse ledere gjør. Jesus gir av seg selv så mye at all den skyld som ikke vi kan få gjort opp med noe menneske, enten fordi det mennesket er dødt, eller fordi det mennesket ikke kan forstå deg, eller fordi det mennesket ikke vil ta imot din unnskyldning. Jesus, han møter oss ved nattverdbordet, og så deler han det hele med oss, med deg. Og når du går fra nattverdbordet, så tar han det med seg, alt det som vil kvele deg. Og hva han gjør med det, eller rettere sagt, hva han gjorde med det, hva det har gjort med han, det skal vi få høre om i morgen på langfredag. Og så stiller vi hverandre spørsmålet. Forstår dere hva jeg har gjort for dere? Gode Gud, jeg har aldri sett deg. Hvordan skal jeg kunne elske deg? Menneskene har jeg sett. Hvordan skal jeg kunne elske dem? Enda betror og tiltror du meg akkurat det. Gode Gud, jeg takker deg for at du ikke har forlatt meg. Herre, jeg behøver mye av din nåde. Kom slik bare du kan komme inn i våre liv og fyll oss med din nærhet, med din tilstedeværelse, med deg. Amen.